får se, det här är i alla fall en en-mot-en-kamp. Tommy P mot Daniel Sebastian. Ja. Ja, men vem vet det? Alltså... Det ser ikke helt ryddig ut, dette forholdet, men det er jo andre som kan like andre ting enn meg. Det virker veldig insidig. Ja, jeg synes også det, altså. Men sånn har det vært fra starten også, at Natasha har jo vært den ivrige parten, for å si det sånn. Men de har en ting til felles, da, vet du hva det er? Ja, de liker Tommy. Ja. Det publikum også, ser ut som. Ja, selv om Tommy også har vært en liten drittsekk, så er det her det minste av to under. Ja. Det er det absolutt. Skulle til å si hvor mye blomster tror du får dyrka med gjørskjern kombinert fra disse to gutta? Neida. Tommy er jo en bra fyr, altså, men det er et eller annet I forholdet mellom han og Natasha. Altså. Jeg har møtt han backstage, så jeg har sagt det til henne, at jeg synes ikke det så feil, liksom. Nei. Det er altså sånn, Natasha har vært pådriveren hele tiden, og litt mer interessert I Tommy enn han har vært tilbake igjen, ikke sant? Ja, det helt klart. Her det en headlock og en shoulderblock fra Daniel. Begynner å sette opp tempo litt nå etter en rolig start med teknisk. Ja. Oi! Og rett I en rana. Rett I en rana. Og... Kjølblokk til. Ja, her gjør vi det samme igjen, bare at denne gangen var det Daniel som traff med Ranan. Ja, han fikk ikke slengt han sånn som normalt, men holdt han veldig lenge. Så. Men det vel ikke helt reglementært at Natasha står oppe på der. Hun ikke en tekningpartner I dag, hun misforstått. Jeg lurer også litt på hva jeg gjør. Så det ser ut som det går greit for rommer til noen sak. Ja. Oi! Ja, det var en bare høyre... Slag med knyttneven faktisk ikke lov I wrestling. Nei, det ikke det. Men han slipper unna med det også. Ja, en crossbody der ut fra... Og vi har en pin! Første pin til to. To! Roper publikum. Tommy jakter jo faktisk på sin aller første singleseier, og hvis det kommer mot den tidligere norgesmesteren, så betyr det enormt for karrieren. Ikke bare tidligere norgesmester, han faktisk regjerende norgesmester I tag wrestling I snakkende øyeblikk. Det sant å tenke på singles wrestling. Ja, ja, ja. Men tagmester... Har du beltet, så har du beltet. Da du norgesmester. Åh! Oh my dog! Daniel hoppet ut der for å gjøre et eller annet, men ble møtt med en dropkick I lufta. Enormt, han må jo blitt sjokk pusten ut der for å stemme. Tommy får et nytt pin her. Nå må du holde tempo oppe da, Tommy, hvis du skal ha sjans. For nå klarte du nettopp å tømme Daniel for luft. Det en suplex der. Gjort det en gang til. Lockeren teller til to, og det blir bare to. Bruker litt tid på å komme seg opp av forståelige grunner. Ja, altså han fikk jo et dropkick rett I mellomgolvet når han hoppet fra 3 meters høyde, så det klart at det blir det. Vi bare ser her, prøvde på en bodydrop, tror jeg, men ble stoppet, og her kjemper det om posisjon. Hvem sterkest? Det Tommy P. Jeg trodde kanskje det var Daniel som var den sterkeste, men... Ja, jeg tror ikke det var bare styrke. Jeg tror rett og slett han glapp foten der, Daniel, som gjorde at han bare måtte følge med rundt. Her kommer rekedansen til Tommy P. Rekedansen til Tommy P. Gjort på dansgulv over 50 nattklubber. Flest av dem I Moss. Jeg tar en leggdroppen på nattklubben nå, eller? Ja, det gjør den, vet du, men det ikke alltid det så godkjent. Men du VIP, så du VIP på begge nattklubben I Moss. Ja. Ja, den var jo milevis over. Nå var det trekt der, 9-10. Der, ja. Tommy, du kan slappe litt. Rett I moneymakeren til Tommy. Daniel sjekker utstyret der, Albi beskytter han. Nei, men... Nei, kom inn Natasha og blander seg inn. Og... Ja.
Det där var ju inte helt reglementärt. Det blev ju diskvalifikation på samma I förra kant, men det släppte tydligvis igenom, ja. Du slipper kanske undan med mer när du liten och söt än när du har så här. Oh! Inne I ringen. Nå är det väl lite hjälp att hon är liten och söt. Nej, jo, alltså det här Sigmanus har ett svare strev här nu med att finna var han ska hålla fokus. Han ska ju tälla på de som är I ringen. Ja, det har varit och så kommer det advarsler här och Ja, så vi det är antingen diskvalifikation för I match så det är ju inte det är ju det resultatet vi vill ha. Nej. Det utfordringen för Stig Magnus här när kanske tar sträck det och följer sig akkurat de godkända spelreglerna här I förbundet. Nu är hon där igen alltså. Hon här igen faktiskt. Så Stig Magnus borde få henne ut, kasta henne ut. Men det hjälper ju Tommy då. Absolut, det är ju det. Hun har gjort det hun kan for å hjelpe henne, og har klart unngått å bli diskvalifisert I samme slenge. Ja, men altså, det jo fortsatt ikke pent spill. Nei, det jo ikke. Ikke det, altså. Ja, en fin German suplex der fra Tommy. Og det Tommy som leder denne kampen nå, og har overtaket, men det går fortsatt bare til to. Ja, ny DDT der fra Daniel. Jeg tror nok det det Tommy skal trene på og passe seg for de, for dette det som har vært turning pointen til Daniel så den trenerkampen hver gang. Nå på toppen igjen, Karin har treffet den gangen da med splashen sin. Frog splash fra Bergen. Oh. Og der det 1, 2, 3. Tommy ble senket av en massiv kebabmage fra Bergen. Og hva skjer her? Nei! Oi, oi, oi! Her det ufint fra Daniel her, tar seg til rette, men jo... Kan vi si at men tar seg sin innblanding, altså fortjente det litt? Ja, men ta akkurat her, så skal jeg la denne gå til Daniel, altså. Ok, Daniel, du underholdt meg, det minste. Ufint fra begge sider. Nei. Ja. Daniel Sebastian. Går han med seieren. Jeg mest spennende på å se hva som skjer nå I etterspillet med Tommy og Natasha for... Ja, forrige gang vi så dette så var det ikke noe pen scene. Nei. Du fall veldig omsorgsfull og omtenksom går inn og ser typen sin. Er det typen? Det vel ikke det? Jeg vet ikke, altså. Jeg har snakket med Tommy, og han ikke helt enig I det. Nei. Er det slik at du får litt forskjellige svar ut fra hvem du spør? Ja, det jo litt sånn, det ikke det? Ja, det alltid kleint, hvis det med på... Ja. Hvis det med sammen. Det dessverre ikke helt unikt I forhold til at han ene litt mer sammen enn den andre. Jeg har forstått Tommy, så da vel han egentlig ikke så nøye med hvem man sammen med han. Oi! Oi, der blir han sint. Dette her ikke noe komfortabelt, men han har jo faktisk litt rett her, altså. Det kanskje ikke den beste måten å håndtere dette på, Tommy. Jeg vet at hun har rett. Hun var veldig mye med I matchen, det han jo også sagt. Men hun... Det står «Jeg digg» på rumpa til Thomas I dag, så skulle det stå at «Jeg sint». Ja. Nei, jeg synes ikke dette var den beste måten å løse på. Tommy, gå og tenk deg om.